veldig jordnære folk, både de som trener her og de som jobber her, og det veldig, veldig, veldig hyggelig. Vi har alt. Enten du liker lagspill eller trener med venner og kollegaer, eller du vil trene alene. Helt nytt bygg, helt nytt utstyr. Vi har alt på en plass. Treningssenter, flerebrukshall, squashbane. Det er høy kompetanse blant de ansatte, og du kan komme akkurat som du er. Fordelen med å trene med kollegaer er at du får koblet med kollegaene på en annen måte. Det er stort, det er rent, det er fint, det er fresht. Personalen er veldig bra. Jeg har fått veldig utbytte av den treningen som jeg har fått her. Jeg har merkt stor forskjell på, naturligvis på kroppen, men även på at jeg tycker det er så kjekt. De som er veileder, de er positive og ser oss. Ta med deg en venn, bli med og dans, ha det kjekt i lag. Du glemmer litt den travle hverdagen din. You have to get down here and train with us. We have everything you need. It is not your average gym, you are not a number, you are something to us guys. So get down here, introduce yourself, say hi.